Velkommen, 3SM-podden, Stian Stinaldo, episode 207. I dag så vi halvveis inne i et konsertarrangementområde. Veldig spennende, og jeg gleder meg til å ha en liten prat med Mari Sonnum Bessesen. Ja, velkommen, Mari. Vi har litt konsert og sånn på utsiden her, men det går fint. Ja, nå sitter vi altså inne i kontoret til høvdingen i huset. Ja. Christian Lie, han er jo... Altså faren til Kristoffer Lie Loftheim, som er festivalsjef, og han er jo så grei å, han og kona, å låne ut hagen og huset til den festivalen hvert år. Ja, hvis du trekker litt nærmere og forteller litt, vi har jo nå for ikke alt for lenge siden blitt ferdig med Barnas Chris Lie i dag. Hvordan ble du engasjert i dette, og selv har jo jeg gjort noe her i dag, og det synes jo jeg var kjempefantastisk. Fortell litt om det. Det var vel egentlig da jeg fikk barn selv. Altså nå har vi jo holdt på med denne festivalen siden vi var 18 år, alle sammen. Så nå begynner vi å bli 36-37 og få barn selv. Så da var det på en måte for å inkludere de. Så det er vel 4-5 år siden, jeg husker ikke helt når vi begynte med Barns Lie. Men da tenkte jeg at det var en fin måte å få de med på, å lave et eget festivalområde for de tidlig på dagen. Sånn fra 12 til 2-3, og så kommer besteforeldre og henter de, og så kan de voksne starte festen etterpå. Så det er litt for at de skal komme inn i vår verden her, og etter hvert, de er jo våre etterfølgere, kanskje det er de som tar over når vi blir gamle og grå. Ja, og så vil jeg jo gjerne prøve å fortsette å fokusere på disse fantastiske, positive tingene. Vi har et strålende så nydelig vær, og en trenger ikke å se alt for langt tilbake i tid for å se at det er liksom i hagen en har det greiest, og her en har det bra. Hvordan ser du på denne utviklingen nå gjennom å ha vært gjennom både kulturplass og andre plass, men nå er tilbake igjen i hagen hvor det hele startet? Det er nok mange som føler litt på den der, for nå har vi ikke vært, det har vært noen år opphold på grunn av pandemien også. Så vi startet jo opp, det var vel i 2020, da hadde vi vår siste festival her, men den ble jo veldig halvveis, da var vi bare festivalkomiteen her inne i huset og hadde en liten fest. Og så året etter så prøvde vi Kulturfabrikken, og det har vi vært i to siste årene nå med litt restriksjoner og sånn. Så jeg tror vi alle synes det er veldig deilig å være tilbake til her vi hører hjemme i ja. Hagen med en gressplen, og det er liksom en ekstra lun stemning her. Ja, og nå er vi jo på dag to. Hva sitter du igjen med av følelse og erfaring etter dag en? Ja, vi er jo så heldige med vær også, midt mellom to perioder med dårlig vær. Så det bare startet så bra i går med Quiz Lie. Da har vi altså Jørn Vikne Pedersen, det er tradisjon at han har quiz. Da starter vi liksom opp festivalen med det. Og så går vi bort til Sjøboden, hvor det var to konserter i går. Så det var en veldig bra start. God stemning. Så det er deilig å være i gang igjen. Det er fantastisk godt å høre. Og så var det som du sa, Mari, at de har jo så vidt begynt å spille litt på utsida. For jeg liker veldig godt å si at klokka står ikke stille for noen. Og klokka den tikker, den går, og vi har fortsatt fin sol og flott og godt vær, og det ser ut som de fleste har husket og utstyrt seg med drikke, og det ser ut til å være god is og kjøling og mye bra der ute. Hva tenker du om å utvikle Barnas Chris Lie? Hva er det neste? Hva er det neste? Nå tror jeg ikke vi kan toppe det så veldig i år. Nå var jo du. Jeg hadde jo sirkusshow, og det var jo stor suksess. Og så hadde vi en maskott Super Mario som kom og delte ut is. Og jeg tror bare vi skal holde det på det nivået. Akkurat som vi holder festivalen på det nivået. For vi kunne nok ha vokst og store og blitt en stor festival, men vi vil bare stoppe der vi er nå. Ja, og nå er vi på en måte innom en av de viktige tingene, nemlig dette med at jeg er veldig glad i at du sier det du sier der, Mari, for veldig mange festivaler har en tendens til å øke om å hele tiden utvikle seg og bli større og større og større, og til slutt enten kjøpt opp av noe stort eller bli noe gigantisk. Så jeg synes jo det er så flott, og vil du da kanskje fortelle litt grann om det veledige formålet i år, World Wild Fun. Ja, WWF. Ja. Ja, i år, vi samler inn penger til veledige formål hvert år, alt...
billettinntekter og merch og lotteri har med for å få mest mulig penger inn til et veldedig formål. Og i år går det til utrydningstrua elefanter i Afrika. Så det er det dyre livet det går til i år. Veldig, veldig flott å høre. Og så er det jo som både du og jeg så på utsida her, det er hengt opp en fin plakat som alle kan se hvor inntektene går, og hverken noen av de forskjellige artisterne som spiller, eller vi som kommer og gjør ting med ungene, eller noen tar jo ingenting for det. Det går til godt formål, og det er jo litt av det som jeg synes er så fantastisk oppe i det hele her. Og jeg tenker litt sånn, oppe i alt dette, hva er ditt første minne i livet? I livet? Ja. Ja, det, jeg tror faktisk jeg husker det. Det var bare 2-3 år, men det var da jeg satt meg fast i heisen på gamlehjemmet, sykehjemmet. Åh. Det var så traumatisk at jeg faktisk husker det, selv om jeg bare var 2 år. Jeg ser for meg at jeg sto i den store heisen der alene. Jeg skulle bare opp og hente en ball eller noe sånt. Og da sendte de meg alene en eller annen grunn. Foreldre på 80-tallet. Men de fikk meg løst til slutt, og da jeg var kommet ut, så husker jeg at den største brannbilen i byen kom. Det var sånn stort. Da kom den for å redde meg. Litt for sent da. Ja, ja, ja. Det er veldig tydelig minne. Men det er jo fantastisk, altså at så sterkt minne, ja. Og litt på det, hva tenker du er et av de beste øyeblikkene i livet ditt? Det... Altså bryllupsdagen, hele den slår jo veldig mye. Fordi da var man sammen med alle man kjenner. Ja. Og det var bare helt nydelig vær også. Så det er en av de dagene jeg gjerne kunne oppleve om og om igjen. Mm. Men ellers er det bare sånne, de beste øyeblikkene er ofte sånne små man ikke er forberedt på. Ja. Sånn, man tar bare en spontan tur ut med noen venner, og så blir det en veldig gøy kveld. Ja. Så det er liksom mange av de. Jeg kom ikke på en spesifikk akkurat nå. Men for eksempel den gang vi var i København, og vi bare ble siddende på, det er en sånn dag jeg kan tenke tilbake på mange ganger. Vi ble siddende bare på en uteservering, og det var solskinn, og en sånn dag hvor man ikke skal noe. Mm. Man bare kjøpte drinker og koste oss. Det er sånn jeg kan tenke tilbake på, å være i København. Fantastisk. Og når du da har noen sånne gode øyeblikk, da har du kanskje noen sånne verste øyeblikk som dukker opp litt, sånn som knytter seg litt. Men for å ikke knytte seg fast i de tingene, har du en drøm? Nei, altså, det er jeg litt dårlig på, å ha en sånn klassisk drøm, typisk, for fremtiden. Jeg har vel bare en drøm om å være fornøyd med den jobben jeg har, og så være fornøyd med der jeg bor, for jeg er veldig dilemma med om jeg skal bo i Oslo eller Mandal. Ja. Så drømmen er egentlig at jeg finner ut av det. Og at man rett og slett faller til ro. Ja. Finner en ro i og trygghet i hvor er det best. Ja, ikke sant? Det er liksom drømmen, å finne ut av det. Det er ikke noe sånn spesifikt. Og de aller fleste, meg inkludert, har både gode og dårlige rutiner eller vaner. Hva er din beste og din dårligste vane? Min beste vane er vel... Ja, jeg tror min beste og dårligste vane er den samme. Det er at jeg er veldig god til å planlegge og liksom være sosial og sånn. Det er den beste vanen, fordi da får man sett venner ofte og har masse gøy man skal gjøre. Og så er det den dårligste vanen, fordi man blir utslitt av det. Så jeg blir litt utslitt av meg selv og min egen FOMO, fear of missing out. Fear of missing out. Ja, og der, Mari, treffer du på en forkortelse som ganske mange har hørt om, men du har jo kanskje hørt om SOMO. Hvor mye tid er du på social media outlets? Litt for mye, tror jeg. Ja. Jeg prøver å slette det litt sånn innimellom. Bare for å få... Det tenkte jeg skulle gjøre når jeg tar ferie. I hvert fall slette appen sånn at jeg ikke går inn og sjekker hele tiden. Instagram, Facebook. Jeg er avhengig, ja.
Jo, men jeg tror de aller, aller fleste egentlig er det. Det er bare det at alt starter jo med å være bevisst på hvor en kan ta tag, og så jobbe med tagene for det. Og så de tre hjemmene vi bor i, kroppen og på jorda og i tankene våre og sånn. Hvordan tenker du at moder jord har det her vi bor nå? Er det fint? Ja, det føles i hvert fall sånn i dag. Det er vanskelig å forestille seg noe annet akkurat nå. Moder jord sliter jo litt. Det er varmt mange steder, så det er ikke alle som har det bra på moder jord. Vi er jo veldig heldige. Så vi merker kanskje ikke så mye til klimaendringer og sånn her. Men det er jo mange som sliter med høy temperatur i dag, andre steder. Og uvær og ja, så vi sitter bare her i hagen vår og har det helt perfekt vær og sånn, men for meg er moder jord veldig fin akkurat nå. Ja, fantastisk. Og jeg tenker jo litt på de tingene som vi da allerede har tippet innom, nemlig disse sosiale medieoutletsene og digitale mobile datamaskinerne, også kalt en mobiltelefon. Når er sist gang du var helt avkoblet fra alt og bare var med deg selv og tankene dine? Det er ikke så lenge siden, fordi jeg hadde en periode jeg var veldig utslitt i fjor, så da måtte jeg liksom gjøre noen grep og prøve litt. Så jeg begynte å gjøre litt yoga og gjøre noe som liksom kan bli bedre og få mer energi. Ja. Så da har jeg i hvert fall prøvd noen perioder å være avkoblet, men det har ikke vært så lenge av gangen, altså. Jeg er ganske dårlig på det. Men jeg jobber jo som journalist i NRK, og da kan jeg liksom ikke være avkoblet. Fordi jeg må liksom følge med på hva som skjer, ellers så kommer jeg på jobb og er helt ute av verden. Ja, og nå hører jeg de prate og ting er satt i gang for fullt her ute, sakte men sikkert. Og litt mot slutten her, Mari. Hva er dine beste tips fysisk, psykisk og sosial helse? Nå er jeg veldig glad i yoga. Det er mitt beste tips. Det er sånn typisk å si, men når jeg liksom har begynt, jeg gjør det bare hjemme i stua på YouTube. Men det skal ikke mer enn en halvtime til. Og det er sånn, man tenker kanskje at yoga bare er sånn meditasjon og lett trening, men det er skikkelig bra styrketrening. Samtidig som man føler seg så bra etterpå. Så det er bare å gå inn på, man trenger ikke mer enn en halvtime hver dag. Det har liksom gjort meg frisk etter jeg var utbrent. Fantastisk. Jeg synes det er et kjempegodt tips, og jeg pleier veldig ofte å si det at hvis du har litt ADHD eller litt problemer med å sitte stille og kanskje tenker at meditasjon, sitte rett opp og ned, ikke gjør noen ting, det går jo ikke. Så sier jeg, ja, men det er noe som heter walking meditation eller gå-meditasjon, hvor du da tar deg en tur, spasere, fokusere kun på pusten din, og tankene dine vil forsvinne. Det er jo veldig flott. Jeg lurer på, har du en har du et sosialt tips for de som sliter litt med å komme seg ut av sin egen komfortboble? Ja, det den er vrien å svare på, altså, fordi jeg er jo en jeg er litt dårlig på selv også, liksom gå ut og bare snakke med folk jeg ikke kjenner. Men det som gir meg mest energi, det er jo, folk er jo forskjellige. Noen får energi av å gå ut i skogen og gå på tur, men jeg får energi av å møte folk, venner. Bare gå ut og ta et glass vin eller noe sånt. Så jeg tror det man bare må sende en melding til en eller annen man kjenner, selv om man ikke kjenner den så godt. Fordi når man først kommer seg ut, det gir så mye energi. Fordi når man er mye alene, så blir det mye tenking. Men så glemmer man litt det når man snakker med folk. Mm. Så hvis man kjenner noen, så er det bare å sende en melding og spørre om man skal ta en kaffe eller et glass vin eller noe sånt. Mm. Det hjelper veldig å komme seg ut litt og bare snakke med noen. Ja. Det synes jeg var fantastisk. Jeg er spent på å høre hvem som satt i gang og spiller på utsiden her, men jeg tenker vi skal si takk for nå, og så ut til musikk og folket. Ja, det blir veldig gøy.
Så Kriselivfestivalen er bare å komme. Det kanskje blir til neste år også. Tipper det. Satser på det. Folk kan hate, så kan jeg elske. Jeg elsker det.